Hva er et onomatopoetikon? Det er et lydmalende ord, altså for eksempel visle om en slange, eller kvitter om en fugl. Takk til Per Egil Hegge, og nå litt mer om onomatopoetikon. Hvis jeg sier onomatopoetikon, hva sier du da? Ja, det er et vanskelig ord. Vet du hva det betyr? Ja, ja, ja. Hva betyr det? Ja, det betyr et vanskelig ord. Ord som på en måte beskriver lyder, tror jeg. Puff. Miau. Noe lignende det som du sier. Da er et lydord, altså det er sånn swish. Onomatopoetikon er et lydhermende eller lydmalende ord. Og der det finnes flere onomatopoetikon enn noen andre steder, er i tegneserier. Nå sitter vi her med Tom Ostad, redaktør i Pondus, tegneserieskaper. Onomatopoetika-bransjen, kan vi si det sånn? Ja. Ja. Jeg tenker kanskje at hvis jeg skal være fiffig, så vil jeg si at du er onomatopoet. Jeg vil si det var veldig fiffig sagt. Fiffig sagt? Men hva kjennetegner et godt onomatopoetikon? At det skal ligge godt i munnen. Du skal kunne, når du leser det, så skal du kunne se på det og nikke anerkjent at det, ja, det der beskriver lyden godt. Jeg har en serie med ord som brukes når noen blir veldig eksaltert og veldig geilet opp. Ja, ja. Da, hvis de ser en veldig bra dame, ja, så kommer øya ut og blank, sånn, da sier de hoot, ding, klank, awooga. Bruker du det ofte? Ja, det hender seg det. Har du noen sånne onomatopoetikon-helter? Vi kom jo ikke utenom selveste onomatopoetikon-kjempen Don Martin. Don Martin? Gamle salige Don Martin som tegnet og var legendarisk i Mad. Ja. Han har tilført så mye til onomatopoetikon at verden er han evig takknemlig. Det er et av mine favorittord. Det er topp tre det også. Når en kul eller noe sånt nå reiser seg, så blir pjup! Sier du det? Sier du det? Og da blir det skrevet boop, beup, sier du det? Og der er det, og med melodi på det her, jo. Boop, sier du det? Men lydene har da forskjellige karakterer. Det er vel sånn fuktige lyder, kanskje. Har mye av en type bokstaver, mens harde, tunge lyder. Er det noe sånn? Finnes det noen retninger her? Ja, fuktige lyder, altså mye S-er, mye P-er, altså... Ja. Surklete bokstaver, de har det mer, altså korte, plosive lyder, sånn som P og T og onomatopoetikon. Ja, har du brukt onomatopoetikon som en lyd igjen? Nei, men det kommer lett å skje. Det var dårlig, da. Er det noen, er det liksom, ser du liksom noen blader opp, og så tenker du, å nei, det der var, ja, det var en miss. Ja, det, ja, altså, fisk er dårlig. Biff, derimot. Biff, ja. Ja. Den er god. Fisk dårlig, biff bra. Ja, strømpe, dårlig. Ja. Sokk, bra. Ja. Der er du laget åpent for lyd, og hva skal lyden bli? Ja, det vet jeg. Har du noen forslag, eller? Ah! Bang, da! Crunch. Fuck. Knus. Crunchtk. Crunchtk. Ja, for det er også litt sånn... Ja, ikke sant? Fryktelig vondt. Crunchtk. Og det er jo akkurat det lille lammende sekundet før selve smerten kommer. Ja. Ja. Crunchtk. Crunchtk.